Hallo og velkommen tilbake til Vlogmars. I dag så skal jeg dunke i bordet. Jeg skal også snakke om, hvis jeg skulle lage spill, hva slags spill ville jeg lage da? Og denne videoen inspirert av en av mine gamleste videoer på YouTube. Jeg fant nemlig en Q&A som jeg ordnet i 2013, tror jeg. Og tenkte jeg sånn, ok, kanskje jeg skal sette den som privat. Kanskje den er veldig klein, kanskje den er veldig dårlig. Så jeg tok og kikket på den, og den var ikke så klein at jeg satte den som privat. Men, blant annet så hadde jeg fått et spørsmål der. Og spørsmålet var, hva slags spill ville jeg lage? Hvis jeg skulle lage et spill. Og dere kan jo få høre svaret jeg ga på den tiden. Så ville jeg ordne et open world map da, hvor du skulle overleve, hvor du var en overlevende ifra en zombie apokalypse da. Og det handler rett og slett om å overleve. Det er ikke liksom bare sånne slashende zombier i, ja, hele tiden. Ikke sånn som Left 4 Dead 2 liksom. Du måtte finne mat og vatten, du må finne våpen og en trygg plass å bo. Og så må du utvikle taktikker for å overleve. Man kunne velge forskjellige ting da. Altså, noen kunne velge at man flytter rundt omkring, mens andre liksom måtte finne mat og vatten, du må finne våpen og en trygg plass å bo. Og så må du utvikle taktikker for å overleve. Prøve å finne seg en plass der de liksom skal sikre, og så bare bo der. Og så kunne man møte på forskjellige folk, kanskje. Det hadde vært litt kult. Som hadde ulike personligheter og sånn der. Om man kunne liksom bestemme seg om man kunne teame dem, eller om man bare skulle ignorere dem, eller drepe dem, eller sånn der. Alt etter hva man ville, og hva slags karakter man ville spille, rett og slett. Folk du kunne møte, de kunne liksom vise seg å ha onde planer, eller være snill, eller bare var gal. Så som dere hørte, så var jeg veldig interessert i zombiespill på den tiden. Jeg så veldig mye på The Walking Dead i den tiden, og jeg drev å lese tegneseriene som TV-serien var basert på, som også heter The Walking Dead. Tegneserien er bedre, bare så det er sagt. Og derfor hadde jeg veldig lyst til å liksom ha et spill hvor man liksom kunne oppleve hvordan det faktisk var å overleve i en verden hvor det var fullt av zombier. Og selv om jeg synes det er en god idé, for jeg har enda ikke funnet et sånn type spill. Det er vel noen som har prøvd, men jeg føler at de er ikke bra nok. Jeg vet ikke. Ikke detaljert nok, kanskje, rett og slett. Jeg har i alle fall ikke funnet et sånn type spill. Men jeg vil si at kanskje jeg ikke har like mye interesse etter zombiespill nå, sånn på den tida. For på den tida så tenkte jeg masse på zombier, leste masse zombier, så på TV, så zombier. Så filmer også, Zombieland, tror jeg var jeg så på den tida. Det var ganske artig. Men så nå så vet jeg ikke helt. Jeg tror hvis jeg skulle lage et spill, og det her er jo helt teoretisk, for jeg kan ikke lage spill, og ikke har midler til å lage et spill. Jeg tror jeg ville lage et survival-spill på litt de samme premissene som Subnautica, egentlig. Altså at du må overleve, og at du er på en mystisk plass. Og ikke bare det at du må overleve, og det er merkelige skapninger og sånn der, men det er også liksom, det er noe mer du må finne ut av. Det er liksom en story der, det er ikke bare liksom survival. Jeg vet ikke, jeg har ikke fullført Subnautica. Jeg er ganske langt unna å fullføre Subnautica, for å være helt ærlig. Fordi at de fleste skapningene skremmer vettet av meg, og hav skremmer vettet av meg. Men jeg liker veldig godt blandingen mellom liksom survival-spill, og samtidig så er det en story der, og du må liksom utforske for å finne ut ting, og du må lete etter clues på et vis, og sakte men sikkert så liksom pusler du sammen hva det er som skjer der, rett og slett. Jeg liker i alle fall den
i den veldig godt. Det er jo flere andre spill, ikke bare Subnautica, som har gjort det på den måten. Jeg tror da for eksempel The Forest, der er det jo en eller annen story gående. Og jeg har ikke funnet ut av det heller, fordi at jeg er livredd. Dere kannibalene, de er creepy. Bare så det er sagt. Men, jeg vet ikke, jeg har veldig lyst til å høre, hvis dere skulle ha laget et spill, hvordan ville dere ha lagt det? Hvordan sjanger, hvordan tema, er det noe spesielt dere ville ha det i? Jeg tror kanskje, hvis jeg skulle ha laget det survival-spillet mitt, og liksom, det var ferdig, så tror jeg nummer to hadde vært et eller annet med gullerøtter. Et spill hvor gullerøtteren rett og slett var de onde. Det har vært litt artig. Men det kom på andre plass på min liste, som bare består av to, egentlig, for det er så langt jeg har tenkt. Så ja, dere bare takk for at dere så på, og sjekk ut resten av Vlogmars-videoene, ikke bare mine, men de andre sine også. Og så får dere ha en fin kveld eller dag videre. Ha det bra!